Trosokk, skogens vokter og helbreder. Det var en gang en skog som strakte seg utover et uendelig landskap av vakre trær og stille innsjøer. I hjertet av denne skogen bodde en mystisk og mektig skikkelse kjent som Trosokk, den eldgamle kjempen med hud som bark og hår som et fossefall av mose og blader. Trosokk var ikke som andre kjemper, han var skogens vokter og beskytter. Han hadde sett gjennom årene hvordan balansen i skogen ble truet av menneskets grådighet og de evige konfliktene mellom dine. Men Trosokk trodde på kraften i fred og samhold, og han bestemte seg for at det var hans oppgave å gjenopprette harmoni. En dag kom en ung jente ved navn Liv til skogen. Hun var på jakt etter en sjelden urt som kunne helbrede hennes syke bror. Liv hadde hørt rykter om kjempen som voktet skogen, men hun var ikke redd. Hun visste i sitt hjerte at Trosokk ikke var et monster, men en venn for de som hadde rene hensikter. Trosokk, jeg vet du er her. Hør min bønn, hvisket Liv, mens hun sto ved en eldgammel eik. Skogens stillhet ble plutselig brutt av en dyp, men mild stemme. Hvorfor kommer du hit, lille menneskebarn? Spurte Trosokk mens han steg fram fra skyggene. Hans øyne, dype og kloke som stjernene, betraktet henne nysgjerrig. Liv fortalte sin historie, om sin brors sykdom og den sjeldne urten som kunne redde ham. Trosokk lyttet oppmerksomt, og et varmt smil spredte seg over hans grove ansikt. Din kjærlighet til din bror er sterk. Det er denne typen uselviskhet som kan gjenopprette balansen i verden, sa han. Trosokk bestemte seg for å hjelpe Liv. Han ledet henne gjennom tette skoger og over bekker dannrålene danset som gull, sett som gull, der solstrålene danset som gull. Underveis møtte de forskjellige skapninger og en klok ugle, en leken rev og til og med en gammel hjort som husker skogens glansdager. Alle hjalp de til, ledet av Trosokks storslåtte tilstedeværelse. Da de endelig kom til stedet der den sjeldne urten vokste, ble Liv overveldet av takknemlighet. Hun plukket forsiktig urten, og Trosokk la en stor hånd på hennes skulder. Husk, Liv, det er ikke alltid styrke som redder verden. Det er mot, kjærlighet og ønsket om å beskytte dem vi bryr oss om, sa han. Liv nikket, og tårer av glede fylte øynene henne. Hun skyndte seg tilbake til landsbyen, og med urten klarte hun å redde brorens liv. Ryktet om kjempen Trosokk og hans gjerning spredte seg,
og skogens mysterier ble igjen respektert. Trosok selv, skjult blant de eldgamle trærne, smilte. For første gang på mange år følte han at håpet og balansen var tilbake i skogen. Og slik fortsatte han å vokte sitt rike, vel vitende om at det alltid ville finnes sjeler som Liv, som kunne se forbi frykten og finne styrke i hjertet. Den virkelige styrken handler ikke alltid om fysisk kraft, men om evnen til å vise mot, kjærlighet og uselviskhet for de vi bryr oss om. Gjennom Trosok lærer vi at ekte heltemot kommer fra et ønske om å beskytte og hjelpe andre. Kjærlighet og samhold kan gjenopprette balanse i verden. Historien om Trosok, den gamle kjempen som vokter skogen, lærer oss viktige livsvisdommer. Først og fremst minner den oss om at ekte styrke ikke alltid handler om fysisk kraft. Det handler heller om evnen til å vise medfølelse, mot og uselviskhet for de vi bryr oss om. Trosok, til tross for sin enorme størrelse og kraft, er ikke et monster. Gjennom historien lærer vi at heltemot ikke nødvendigvis er å kjempe med styrke, men heller å handle med et rent hjerte for å hjelpe andre. Trosok tok på seg oppgaven med å beskytte skogen, selv om det innebar å møte utfordringer og fare. Hans mot ble drevet av kjærlighet til livet og hans ønske om å opprettholde fred. En annen viktig lekse er betydningen av samhold og samarbeid. Trosok fikk hjelp fra flere skapninger i skogen, som den kloke uglen og den lekne reven. Når mennesker, dyr eller skapninger arbeider sammen mot et felles mål, kan de oppnå fantastiske resultater. Til slutt lærer vi at kjærlighet er en kraftig drivkraft for forandring. Livs kjærlighet til sin bror og hennes villighet til å hjelpe ham med hjelp fra Trosok, gir oss håp. Når vi handler med kjærlighet og medfølelse, kan vi skape en bedre og mer balansert verden. Trosok lærer oss at å beskytte de vi elsker er den høyeste formen for styrke.